Altså, disse stykkene som skal ut på denne plata, har det til felles at de kombinerer liksom buldrete støy eller litt mer sånn plastikk-syntlyd med et ganske tradisjonelt orkesterspråk. Bare spør meg om ting dere lurer på, og ja. Ja, jeg gleder meg. Nei, nå er det rett før vi skal ha øvelse, før denne uka her med innspilling av de fire stykkene mine. Jeg har aldri vært på innspilling med orkester sånn, og så det er jo så stort apparat at ja, det er mye å tenke på. It should be from softest to loudest. Jeg er litt opptatt at det ikke blir for glatt og polert. Jeg må liksom få fram en slags vilskap der det trengs også. Do we want it to be heard? Yes, but how loud can it get? But actually we can really record it like that. Exactly, Bits, long bits in between. Okay? Then... Ja, det er alltid utrolig gøy å spille Øyvinds musikk, for det er så ufattelig kreativt. Det er innfall i alle retninger, og liksom på toppen av det så vil jeg si at hans evne til å smelte sammen elektroniske elementer da, i form av sampler eller elgitar og andre sånne støykilder, og hvordan man instrumenterer det ut i orkestret er utrolig inspirerende å jobbe med, synes i hvert fall jeg. Krevende, men veldig gøy. En helt annen verden enn veldig mye annen samtidsmusikk. Han har sine egne farger. Altså, orkestermusikken kan av og til høres ut som en litt sånn psykedelisk Disney-vals. Instrumenteringen eller komposisjonen er laget som et samspill mellom perkusjonssolistrollen til Håkon og de tre instrumentene spesifikt. Sånn at det er jo veldig den der blandingen og både miksen mellom og de ulike konturene en kan få av både orkester og analoge synthesizere. Sweet Pieces er vel en slags sånn Hollywood filmmusikk pastisj. Han bruker minner fra orkesterets historie, eller ja, liksom Hollywood-musikk, og blander det med fantastiske synth-lyder fra Øystein. Litt pastoral, liksom skoglandlig idyll, og litt mikrotonalitet, og en herlig røre, som er Øyvinds signatur. Altså, det er jo også en litt sånn uvant måte å jobbe med i forhold til orkester og solist, men her er det ikke snakk om den tradisjonelle solistrollen, så det er jo forskjellige lydverdener og egentlig litt forskjellige lydestetikker som blir satt sammen som en collage. You know, but I think what is special is the way how the samplers and the electronic sounds are integrated to the orchestra. Earlier times we always saw that actually opposite. The orchestra should actually follow the sampler here, which is a bit of a new situation, I think. And the way Øyvind combines the electronics and the natural symphony orchestra, natural sounding symphony orchestra, is, I think, very unique. Jo, veldig bra. Så nå har vi gjort tre stykker, et stykke igjen. Det er veldig god stemning, og ja, kanskje be om noe mer, egentlig. As staccato as possible, the loud notes, more energetic, and you can be more free on it. Like, I think free improvised, and not so much about the placing. That it doesn't crescendo too early. I think that's a general thing through this. So when you have these long hairpins, that it doesn't feel like a general linear crescendo, but that you feel the crescendo later.
Innspillingen med Oslo Filharmonien var en veldig fin opplevelse. Så jeg gleder meg til å fortsette å få det sammen og mikse det. Men så langt så føler jeg at det blir veldig bra. Peeping heter det da. Ja, det er peeping. Veldig bra peeping. Kan du ta ett til? Det trenger ikke være så langt, men vil du prøve å ta litt imitasjon av dette her? Jeg har med meg Jørgen Treen, som også skal være med å mikse plata. Og han har bakgrunn som støymusiker. Han er jo fremdeles støymusiker, men... Nei, jeg kan godt ta litt til. Ok, ok. Jeg kommer bare ut, da. Altså, på det siste partiet du tok nå, kan vi ta det om igjen, og så litt mer bevegelse i... Altså, jeg vet ikke... Hvis du får til litt mer sånn... Sånn som strykerne, de har den der glissando... Hvis du kan legge deg på den litt... Ja, jeg liker veldig godt den kombinasjonen av veldig forskjellige materialer. Og særlig da... Kanskje den støyverdenen som... hvis den kan kombineres med noe mer... sofistikert eller finslig orkesterfraser, så finner jeg veldig glede i å liksom prøve å forme de materialene ved siden av hverandre. At de har en dialog, eller at det er et veldig stort spenn der. Den kommer inn ganske sånn bright, tenker jeg, i starten der, for det er jo... Ja. At den er... Og den heller går litt ned, men kanskje ikke så mye ned. Nei. Solistene på Sweet Pieces, altså Øystein Moen på synt og Håkon Stene på elektrisk perkusjon, er veldig viktige for, så klart de er viktige fordi de er solister, men de bidrar med sin lyd og sine lydbilder. Jeg får tenke at det er jo... det er jo ikke live-skive. Du tenker jo ikke... Nei. Du tenker ikke at det skal være det. Det er jo et album, liksom. Ja, men det er litt annen lyd, synes jeg. Eller? Ja, men prøv å bare spille... Hvor er filteret her? Der. Ja. Fin, den? Den var fin. Spontaniteten i en konsert er jo kjempebra, men... Men fordelen med studio er jo at du kan virkelig lage små diamantlyder. Nå sitter vi i studio til Jørgen her i Bergen, og vi mikser plater. Og går gjennom stykke for stykke, nærmer oss slutten. Jeg tror det blir kjempefint. Altså, det er en veldig fin prosess, fordi at ting forandrer seg med hensyn til tolkning av stykkene. Så
Det er liksom fremdeles levende. Ja, ok. Men det kan gå en mellomting når du enten av eller på? Ja, du kan skru det ned litt, ja. Men da er det også cirka frem til her, eller? Er det når det er et skift? Ja, jeg må si at det føles fantastisk å få den musikken dokumentert og få gitt det ut. Altså, jeg er veldig fornøyd. Jeg synes det er veldig stort å få gi ut denne platen her. Det har vært en lang prosess, lang komponering, og så egentlig mange ting som skal falle på plass da. Så det er veldig fint og stort å få gitt det ut. It's a wrap. Sånn, det har du.